Det nærmet seg nå de usyrede brøds høytid, som også kalles påske. Overpresten og de skriftlærde søkte etter en utvei til å få ryddet Jesus av veien, for de var redde for folket. Da for Satan inn i Judas, han som hadde tilnavnet Iskariot, og var en av de tolv. Han gikk av sted og snakket med overprestene og offiserene ved tempelvakten om hvordan han kunne utlevere ham til dem. De ble glade og ble enige om å gi ham penger. Judas godtok dette, og fra da av søkte han en anledning til å forråde Jesus, en gang han ikke hadde mengden omkring seg.